skal jeg stå, og så kjører jeg inn, og så parker jeg der.
Og det kan være moro, for når de ser at de kommer forbi... Når de gir på litt vilt etter de har passert bilen, så kan det bli sjåv allikevel her. Mm-hmm.
han vinket, vet du. Hallo. Nei. Ja, må du da.
Thank you.
Thank you.
Oh,